Hei, da vi ute med den 15. avisen i rekken. Tida går fort, nesten tror vi legger en dagsavis. Og som vanlig har vi en masse godt stoff her der. Veldig mye bra stoff denne gangen også. Men i første omgang vil jeg trekke fram merkestyrkeprisen til Nilsen Norge. Den gikk i år til Rema 1000. Det ærlig fortjent, uttalte Ole Robert Reitan da han mottok den tunge prisen. Og da det vel ærlig fortjent da? Ja da. Beskjeden fyr. Grattis. Grattis, grattis. Bra jobba. Mm. Vi har også innom selvfølgelig flykrisen og denne berømte vulkanskyen. Og det viser seg at den har ikke noe særlig bæring på norsk dagligvarebransje i det hele tatt. For det meste går jo med bil og båt. Litt grann på toget, men de går jo ikke. Ja. Nei, de går jo ikke allikevel, så det gjør ikke noe. Men vi hadde en morsom nettnyhet fra Svalbard, hvor de påstod det at det kunne bli matmangel i Coop-butikken der oppe. Den gikk fort på nettet, Arne. Det er det verste jeg har sett. Jeg tror vi la ut den og sendte den ut, så gikk det et kvarter, så var ikke et nettsted som ikke hadde den. Så der gjorde vi et skikkelig skup. Så skal du følge med i dagligvarebransjen, må du både se på nett og ikke minst i papiravisen. Mye spennende stoff. Og få med et bilag, dagligvarefall siden 2010, en komplett oversikt over aktørene. Den sender vi ut hvert år, og den med nå. God lesing. God lesing.